Ok. Hallo, folkens! Tideman, en samling av brittiske youtubere, generert millioner av penger på å egentlig bare være idioter på internett. Det er de vi snakker om. Og hvorfor gjør vi det? Jo, fordi det er så mye drama rundt i. Du har svære youtubere, og så har du f***ings enorme. Det her er de siste nevnte. Fordi de har et stort medlem, kalt KSI Legitimacy, eller JJ, eller Ola Chunji. Denne mannen har i hvert fall vært borte fra interwebben i evigheter! Og så plutselig kommer han tilbake. Han sitter der og griner og bare sier I'm no longer with the Sidemen. Shit. Det er hovedsakelig det som er greia da. Han stikker. Og om en person fikk høre det i denne videoen her, yes, det skal du jeggepinne meg sikker på. I mean, if that Ethan bitch wasn't there, then obviously everything would be fine. Ethan sucks. Fuck Ethan. Så det er sånn det begynner da. Dagens mest trenda topic. Altså, se for deg, Trending Norway. Du har 5 videoer. 4 av de er Sidemen. Slash KSI drama. Og så nummer 1 er jo Sofie Elise da, så skål for det, altså du gjør det bra, jenta mi. Men jeg har snufset litt på det drama her, og så tenkte jeg sånn, shit, kanskje jeg burde lage video på det. Altså fordi det her er mye mer relevant enn Jake Paul og Logan Paul. Altså de har jo ikke noe med meg å gjøre, men det her er faktisk FIFA-youtubere. Så ja, jeg har sagt til Twitter, jeg bare spurte dere, er det hyklerskamma? Fordi jeg er egentlig ikke noe fan av sånne reaction-videoer. Men det er greit å pakke litt sammen for dere nordmenn der ute, som er litt sånn clueless. Fordi ja, boy Dulle, han har vært en engelsk FIFA-youtuber, vet du. Så han har vært litt og... Nei, jeg var ikke veldig stor gutta, det var ikke. Så det jeg gjør er ikke sånn som Kors og Fangs og alle de shitty engelske youtuberne som ikke har noe forbanna bra innhold på kanalen deres. Selvfølgelig kan jeg bare boom smelle litt, altså det er ikke noe stress, fordi jeg er en norsk youtuber, hva skal de gjøre meg? De kan ikke gjøre meg dritt. You're odd. Så selv om at jeg er ganske utenfor, så er jeg ganske innenfor, men samtidig utenfor. Så, nobody can touch me. Det starter da med Bazinga. Han smelte der i gang. For det er åpenbart, KSI var jo litt slem opp. Altså, han lager en bra diss track. Shoutout til my man Bazinga, du imponerer. Altså, det er sick flow, og jeg vet at alle har fått med seg. Altså, det var en av de første, så jeg skal ikke reagere på den. Og deretter kommer Rotoshow, og... Det er flammer! Altså, han har en pisk, og så bare... Rett på KSI. Altså, jeg er ikke rasistisk med det forresten. Og han drar også inn Deji, lillebror hans. Kall det hva du vil, men altså, det er litt skittent da, men jeg likte det. Altså, bare hør på den roasten her. Apply water to the burnt area. Overalt. Det kommer jeg til å angre på. Men dere skjønner det, han ble brent. Skogbrann. Og hele verden har lagd reaksjonsvideo på den her, fordi folk omtaler det som the best diss track ever! Altså, for så vidt, det kan være det, men jeg har ikke enda sett de andre diss tracksa. Fordi det var på dagen som Rotoshow la ut sin andre diss track, som jeg tenkte sånn, stopp. Og det gjorde jeg, og så spurte jeg dere, og dere sa ja. Så da blir det reaksjon. Så det eneste som gjenstår for meg nå, er å se. Ikke den. Nei, men dere skjønner hva jeg mener. Nå skal jeg reagere på egentlig hele greia. Og jeg er spent! Fordi jeg har ikke sett en dritt av KSI enda, og han burde imponere. Nå er det svart skjerm, og Rotoshow bare gjør din greie. Det er bra beat, han er veldig flink på beat. Ok, den der må stoppes på, for det, altså, han... Men det her er sånn low-key diss, for han latterliggjorde egentlig det at KSI startet sin diss med det der. Så ja, well played. JJ, you went to a private school, stop acting like you're from the hood. Peter Piper picked a peck of pickled peppers, how many pickled peppers did Peter Piper pick? Ok, han går hardt ut på den greia der, ass. Altså, Chopstick, han er asiater, den er på grensa, men den er jo fremdeles ganske morsom da, det skal sies. Fra at jeg har vært en familievennlig kanal uten banning, så har det tatt en drastisk vending. And I can chat about your mom, cause you chat about my sister. You were meant to write a diss track, bro! Not a tongue twister! Var det det? Var det det? Wow! Ok, kort oppsummert så var det bare pissings på at han tok og den der woodchuck-chuck-chuck-chucker-chuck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 -chu
JSI sitt diss track. Men han fikk slengt inn en liten replikk her og der, så congratulations, han holder det fremdeles gående. Men nå kommer vi til dagen etterpå, altså 11. august. Da kommer Deji, lillebroren, til KSI, han som han la på over det der filthy beep. Og han har meldt ganske svære ting, for det har, altså, han har jo åpenbart blitt dratt inn av Rotoshow på den første diss tracken, så her er jeg spent. Og han har bare én diss track, og det er den her. Så, det her blir bra. Kjør! First of all, I'm tired of the stupid YouTube rap. I'm gonna show you how to do this shit, minus all the crap. Det var ikke på grunn av videoen, det var bare fordi jeg satt colaen i feil hull. I'm not the fire, I'm the match. I'm the one to start the shit. I will burn you to the ground and extinguish you with piss. Fuck the side men, I can't stand them. Literally a bitch made group, I don't rate them. Ok, han går hardt ut! Jeg likte den pissgreia, det var kult med sånn lydeffekt. Oi, hvorfor drar den din dit? Moving on. Fat shit too. Been years since he's seen his dick. He reminds me of Precious. Not black, more thick. You're proof that the smallest bitches make the most noise. But your pockets are the thinnest out the side men, boy. Okay. Jeg nesten så jeg vurderer den her igjen. Then there's Vic with his Minecraft kick dick. Left this bitch to fuck this Minecraft square dick. His eyebrows look like pew. Two slugs sliding off his face. You're not a doctor. You are your parents, this straight! Nei! Ååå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 
det er det han gjør, liksom. Simon! You slender looking shit! We fucked the same girl! You got my sloppy seconds, bitch! Ah! Hva er det som skjer? Ok. Å, herregud, det her er jo helt grovt. Altså, ingen i FIFA-samfunnet vet om de tingene her. Ingen. Og så bare dropper de bombe på bombe på bombe på bombe. Å, herregud! Bad and tag that bitch, and fest her in her shit. While she DM'd to her phone, I was piping her with grip. Stupid prick, starting beef with me. You'll regret that, just like the set to me. So your master's gone. So you think to try to step to me? Send another tweet and get an arrow to the knee. Woo! White head twat, you're a pussycat. You're scared of beef, you run them over like Chief Keef. You're a runt, you're just a white head motherfucker. Innvending, jeg synes det faktisk fett. If you try to step to me, I'll slip inside your mother. Then there's Toby, the black Pinocchio. I know so big it goes from here to Tokyo. De ligner jo. Hva er det med de gutta her? Har de liksom sånn et hotellrom med bare masse damer som de bare går på tur inn og bare hei, hei, hei. Og så går de ut igjen, og så neste mann. Nei, det er det jeg vet da. She said your dick is crude. Captain Hook's cock, she said she'd rather pull one out too. I mean a black man with a tiny dick. That's like a black man who takes white shits. That's like a black man who doesn't like white chicks. Oi. Nå er det mye grovt! Og da mener jeg grovt. Men ja, jeg er fremdeles gamle gode dulle. Jeg sier ikke slik ikke slemme ting. Det er bare det som kommer på skjermen. Men nå er det mye, enten du er feit, enten du er black, men så er du egentlig hvit, eller så er du homo. Og det er ganske uvesentlig poeng, egentlig. But the side men, you can't step to me. I buy your merch just to clean my Lamborghini. That's great. Join tank, fuck the side men. My dick's big, fuck you, bitch. Er det typisk Deji avslutning det der?
Ok, greit, det var jo litt en dose beef, det der. Beklager for masse ord som dere vanligvis ikke hører på den kanalen her, men altså, dere ba med det, da skal dere få det. Jeg synes at enn så lenge så har Deji vært grovest, Roadshow har vært best, og KSI is next. Eller før det, så var det jo Deji som digget ganske bra inn på Miniminter. Så la oss se responsen hans. I've gone for an English beat. England is my city. Big up Nick Crompton. Jake Paul's my dad. Han starter med Logan Paul og hele greia der. Det er bra. Fair play. No gang for life. Fair play. Only thing you had on me was I got sloppy seconds. But wait a second, didn't you mention 10 bars later there was a girl you banged after told me that taught you a lesson? It's mad, another girl that you tricked to your pads. Why? Promising fans, but if they don't bang then you send them away all sad. It's mad. Now on to another. Your best friend is probably your mother. Seen your dad's dick, you make me feel sick. And didn't you shower with your brother? He did. Talk about Jay as a master, but he's not the one that I'm after. Tweet about us on life support, but that shit almost killed me with laughter. 2 weeks, 12 vids, now which one has had the most hits? It's not the one where you sold out JJ, it was a Sidemen disc. En ting som overrasker meg helt sykt her, den drittgod! Now I think it's time we switch up the scene. Picture Deji Olatunji in a drugged up team. Now some of your fans might know who I mean if I said that he met her in Bethnal Green. And how many times did you scream help me? Your hairline is fucked, you look like E.T. The last time you almost died like this was the time you crashed your TT. De drar opp masse, altså hvis du ikke er så involvert i FIFA-community så har Deji nesten dødd for han krasja bilen hans, og det var ganske sykt. Og du går hardt inn, Miniminter, det gjør du absolutt, ja. This beef was between me and you, but you wanted a few more views. Why? I wonder what I could do. Maybe just the rest of the Sidemen too? Wow. Notice how no one else has replied. Toby didn't pick a side. The others went for the more relevant bro. I guess you could say bigger fish got fried. Pathetic. Bro, you just don't get it. Coming at me and the rest of the guys, you are always bound to regret it. Shouldn't it be your dad that I diss? I mean, the channel is pretty much his and bro, I just gotta ask, are they your vids or your dad's vids? Oh man. Altså, han sier det alle tenker. Altså, Deji sine videoer er bra, men det er jo fordi faren er lettest. Altså, kommentarfeltet han sa pretty much, can your dad make a YouTube channel as well? Oh man, oh man. And usually, I'm benevolent, but you were hella bent on getting relevant. So you went and said, cause we're all prevalent. Do you know what that meant? Idiot. Deep this, you're facetious, I'll leave you speechless. I know your secrets, you need Jesus, I know your weakness. Bitch, I'm a genius. I used to go to his house. Yeah. Not once was the little bitch out. Never. Sat next to him for 2 minutes, and suddenly this weirdo's aroused. Says he got loads of friends. Liar. But that there filled me with doubt. Liar. 21 years ago, what? I wish his dad pulled out. Okay. Studio Deji. Next time you do a diss track, actually diss them. Don't just say I have white hair. Shout out to reacting to this with views. I would too. Especially you, Deji. I know you're reacting to this right now. Klasse. Dæven, det der var bra. Da kan vi konkludere med at Deji er død. Unnskyld, Deji. Død. Men samme dag kommer Roadshow og KSI med video. Roadshow blander seg inn i drama mellom Miniminter og Deji. Og videoen heter The End of KSI's Brother. I just wrote a little song instead. Ok. How the fuck did your video cost 4k? All you did was stand and skank in your driveway. And you are clapped. What went wrong? Did you let your mum sit on your face for too long? Literally nobody has bought your clothes because the designs are uglier than your nose. And I know you maybe promised not to say this, but fuck it. Deji has 2 kids. Huh? Hvis det der er sant, noe som det står like legit. Jesus, det her går langt. Altså, jeg trodde ikke jeg kommer til å reagere som det her. Altså, Ricegum sitter sånn her og bare wow, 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 er sånn skikkelig fake. Men det der var faktisk en genuin reaksjon. Altså, han har 2 kids. Gutten har 2 kids, en alder er 21 år. Nå er det 2 igjen, og det er KSI sine begge to. Den ene tror jeg er respons på egentlig den første til Roadshow. Og så sa han, I'm not done yet. Og så kom den til. Oh. Oof. Spinner you. Okay. You know you fucked up, bro. Okay. You know you fucked up. Okay. You know? You know? Tommy gun shit. Oh, han er enig, ja. How much wood can a woodchuck chuck if the woodchuck look like you, bitch? I'ma have fun with the nigga here done, you the woodchuck, none. Think
make you a big man with a shrimp dick, man. I'm a click, click, clap. I'm a tell her how I see it. You're only a bitch that I bitch slap. Turn you in a riff rap, nigga. I'm a killer with a red blade. Gonna let the fight when you get laid. You waste the time like a blunt blade. Altså, det her går unna. Det går dritfort. Og jeg sånn... Chuck, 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 blade, blah, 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 shrimp dick. Your mom never upgrade, hell for days, I'm switching plays, I fuck with faith and no scope, then I hit and blaze. In the same room that we both know you can't afford, you need my shit, so take the shit, your content shit, your twitchy shit, your grammar shit. Find a hell of fun, they need a guy to help save your shit. You really are pussy, shit. Tell me, are you clean or bushy? Don't fuck with you or that dumb one Ohio nigga, I took aim and I pulled the trigger. In the end, tell me who'll be bigger. Yeah, yeah, no, you nigga, cause I'm an 8-figure all-time pro. Not at the top, so you really don't know. Keep playing PUB. Only game I see you winning, I'm an enemy. The third degree, the guarantee. Det heter faktisk PUBG. Ikke PUB. PUBG, KSI. PUBG! You don't wanna bow to me, cause I'ma leave you in the dirt like a sesame. Brother, you are not ready. Top heavy prick with a pop belly, Rob Kelly, whoa. You think that the diss at your king is the wise thing to do while I'm feeding you? I'ma keep calling you fat, cause that's all of the shit that I see. Oi! Altså, fat jokes er fat jokes. Men det der var bare... Jeg synes synd på. No. All six side boys heading, cause the nigga was the man in the whole group. Nigga in the room running words for the tune, cause I come with a six. Earthquake. Earthquake. Yeah, see nigga move that earthquake. Earthquake. Det er ganske bra, det skal man ha. Earthquake. Earthquake. Game over. Like a mix of a dyke and a feminine ass. Fat rolls on your stomach and your neck and wrist. Cross-eyed, run wheezy with the breast and shit. Everyone assignment is irrelevant. What views did you get before heaven sent? Piss eye to your life, let's measure it. That's nuts. Y'all been this bitch ever since. How you so fat but your big is not. And you living in a house JJ done bought. I'ma wait till your weight is lost. Gotta live with your boobs like Megan from Drake and Josh. Altså, jeg kommer til å si noe på slutten av videoen som klarer opp ganske mye det her. Men fremdeles, jeg synes det er litt lite saklig. Du skal ikke være så jækla saklig en diss track heller da. Men altså, det er bare fett, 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 fett. Glemte jeg nevne fett. All the titles is aimed for me. Another diss track trend that was made for me. PewDiePie fell off, it's a shame to see. Yeah, his views ain't the same like he changed beliefs. Now they always hate on me. I don't listen, I'm too busy getting laid. Hawaiian necklace. I don't wanna talk about those Ohio bitches. Talk shit, but they soft like Brian Griffin. Ay, pulling up to my house, that's a no-no. Come again, you can get the action like a GoPro. Jake, how you get dropped from your own show. Trying so hard to ride the wave like a rope up. Okay, så Ricegum er egentlig bare der. Plutselig du har den Jake Paul, som ble kastet ut fra Disney-showet sitt. Han har jo ikke en dritt med det her å gjøre. But you go flow, that's your girl? Yeah, you cut the wrong one like a dumb cop. Nick, come out the closet. Well, you wear the same shit every day like SpongeBob. Yeah, all these niggas think that they can speak. Still, I'm making more than them a week. These pussies on contract. Don't bother trying to reply with a comeback. You think that the diss at your king is the wise thing to do while I'm feeding you? I'ma keep calling you fat cause that's all of the shit that I see in you. No. All six side boys heading cause the nigga was the man in the whole group. Nigga in the room running race for the team cause I come with a 6 feet earthquake. Earthquake. Yeah. See nigga move that earthquake. Altså det han sier med at han var imaget, han var jo store deler av det. Så altså, han fikk opp alle utenom Rotorshow, som han har presisert før. Men altså, det er ganske relevant poeng, så den skal han få for. Ok. GG, det der skal være Ethan. Ok. Tenk at jeg har startet med KSI som Simpleton sier jeg skal ut av Sidemen og prøve på nye ting. Ja, for det er jo verdens undergang. Åh, NEI! Det nyeste og det nyeste. KSI sin siste. Before I forgot about you, little boy. Oi. Yo, these niggas ain't ready. Jeg tror den er til Minimin tur. Yeah. Eller Rotorshow. Nei, Rotorshow. Little boy trying to get involved. Come on then, let's get involved, you prick. Boss boy now wanna rap. Boss boy now wanna scrap. Boss boy about to get clapped. At the end of the verse, you're gonna wish you never did that. Wish you never hit back. Cause a little boy gonna feel it when they get it, when they click, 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 clap. You ain't part of this group. Nah. You ain't Simon, you gook. Nah. Deciding when to be a side man. While you're too busy faking all the packs and then make your excellence. Spreading all of that shit out. Oh! Så de expose hverandre for å...
gjøre litt diverse ting. Og den går to veier! Altså, det er jo ikke helt... Ja, hva skal man si? Det er litt kontroversielt. Men det der... Ok, den her kan fort bli bedre enn Roadster Rosin, for det der var en sterk start. Oh, han sier navnet jo! Boy, not looking innocent, oh, cause he wanna be relevant. Oh, God, tied my name on my body, so you know I'm now in my element. I'm in my element. Call me whatever you want, still looking up to me. Summon the name of the group, oh, cause they needed the help for me. Yeah, come up, I'm the foundation for you to go. Wanna keep playing FIFA, you ignorant fuck. The girl is a gold digger, fuck. At least she knows how to suck. Oh, shit. Wipe the floor when I deal with scrubs. Come at me, but I'm winning sus. I'm the giant just killing bugs. Chris MD. Hva har Chris MD gjort? Stakkaren som bare triller ball og har ikke hatt et sekund drama. Han ble dratt inn. Skal ikke bare dra i meg også, okay, Kesei? You're just a shit Chris MD. You need to get off MD. How many girls have you fought in your life? One. That's mad. Your girlfriend's forehead mad. When you ask the skeptic to go give you her replies, which one? Your dad is a weirdo. He looks just like a pedo. Okay, Rotra blandet mødre. Fair enough, blant inn fedre, men det er et sterkt ord, kompis. Og det gjelder YouTube-Norge også. Ikonisk latter. You want to say that shit to me? Huh? You want to say that shit to me? Learn how to spell renowned, you fucking idiot. Oi. Er du ferdig nå? Hey, hey. Not today, little boy. Hey, hey. GG. GG. Takk for å ha drama, folkens. Det var bra. Det var drama over for denne gang. Altså, det her kan pågå til God knows how long. Men, folkens, jeg hater å si det til dere. Men alt er fake. Altså, ja, det er kanskje ekte at Kesa har gått ut av Sidemen. Den er veldig forståelig, i og med at han har gått gjennom sånn periode som er sånn jeg vet ikke hvor jeg er, jeg må evolve. Og så kommer han tilbake igjen, og så lager han diss tracks for å få litt oppmerksomhet igjen. Og hvem har nettopp gjort dette og kødde med algoritmene til YouTube? Jo, det er Logan Paul og Jake Paul, og de fikk masse visninger, de fikk mange subs. Og de vokser med omtrentlig 1-2 millioner subs i måneden! Det her er helt rått. De vokser som noen gærninger. Alle går opp. Deji går opp til og med. Han har vokst med sånn 10k subs i måneden det siste året. Så hvis dere lurer på om det her er fake eller ikke, Pappa Dulle har kontroll. Det er fake. Slapp av. Men tingen er at jeg har blitt litt mer tvilsom nå i det siste, fordi det begynner å bli ganske voldsomt, det greiene her. De går hardt inn, ass. Så det her er min reaksjonsvideo på hele greia. Jeg kommer ikke til å lage fler, for jeg vet at det her kommer bare til å være drama. Sånn skudd frem og tilbake. Så nå skal jeg bare nyte de. Men det er mine tanker, da. Jeg synes per nå, Rotary var den beste når det kommer til flow og sang. Men diss-tracken, den siste her nå, Little Boy av JJ, den er sterk. Da er det jo sånn at Rotary har lagd to andre. Det er liksom den som var med søstra og den med at JJ hadde kids. Det var jo sånn 30 sekunders rapper som han bare melker. Så jeg tror ganske... ærlig og pliktig at det går mot slutten nå. Men det blir spennende å følge meg på. Jeg vet bare at jeg koser meg, jeg liker drama, jeg. Og jeg har følt meg på Logan Paul-greiene. Og snart må jeg begynne med diss tracks også. Ocean Man.